Du kan si at jeg hadde et uttrykksbehov. Og faren min, han skrev bøker, så det så jeg bort fra da. Og så var det vel det at jeg så en del filmer som gjorde veldig inntrykk på meg. Og så ble det film. Men jeg nølte veldig. Tok lang tid før jeg liksom våget det da. For det var så uvanlig at kvinner laget film. Jeg søkte filmskole. Først så var jeg i Paris og gikk innom filmskolen i DEC, som jeg hadde hørt om fordi Paul Løkkeberg hadde gått der i sin tid. Og så føk de rundt på opptak og ropte fransk til hverandre, og jeg tenkte at dette tør jeg ikke, altså. Så dro jeg hjem, og da den gang hadde jeg ikke penger til det heller. Og så tok jeg fransk mellomfag, og så søkte jeg fransk statsstipend, og så fikk jeg det, og så kom jeg inn på filmskolen i Paris. På regilinjen. Trodde jeg. For da jeg skulle opp, vi hadde en sånn måneds prøve for å se om vi kunne følge undervisningen på fransk, og etter det skulle vi ha eksamen. Og da jeg skulle se på papirene på tavla, så jeg at jeg var satt opp i skriptmontasje og ikke regi. Og der var jeg liksom med stipend og studielån, og hadde basert meg på 2 års filmskole. Så jeg ble jo helt vill, altså. Og så sa de, kvinner, de bare fortsetter ikke å lave film og sånn. Og så sa de at hvis du gjør en veldig god eksamen, så skal vi kanskje lette litt på dette her. Så skulle vi ha eksamen i manuskriving. Du skulle skrive et synopsis i løpet av 6 timer, og du skulle foregå på en jernbanestasjon. Mennesker er der, toget kommer ikke. Vær så god. Så kom jeg til å tenke på et stykke av Johan Borgen, som heter Mens vi venter. Og så omformet jeg det til en vinterscene. Det handler om skuespillere som venter på toget som ikke kommer, og som begynner å prøve på det stykket de er med, og så skjer det et drama mellom dem. Og så kopierte jeg altså låter fra Johan Borge, og tenkte, de kjenner ikke han her nede. Skrev et utmerket synopsis på 5 timer, og fikk beste karakter å komme inn. Dro selvfølgelig siden til Johan Borgen og fortalte dette da. Han var kjempefornøyd og kalte det brukskunst. Så det var sånn kom jeg inn på skolen. Men det som var morsomt med den filmskolen der da, det var jo at det var folk fra hele verden, altså fra Sør-Amerika, India, Afrika. Og det var, ja, det var veldig spennende. Jeg gikk i klasse med første året, for han sluttet etter første året, den greske regissøren Theo Angelopoulos. Og Theo, han er jo en mester. Det skjedde veldig mye i filmen på den tiden, og det gjorde at det var veldig spennende å gå på filmskole der nede da. Og det er klart at jeg er påvirket av fransk film. De store regissørene som Fellini, Buñuel, Bergman, Antonioni, de var aktive da, så at det var veldig berikende. Jeg vet ikke om det har noe med at man blir gammel å gjøre, eller sånn, men at det, når man blir beveget, rystet av filmer på den tiden, så det savner jeg, og blir like skaket av filmer jeg ser. Det kan jo ha å gjøre med at det er så stort tilbud, det er så mye, og det kan gjøre med at jeg blir gammel. Det som var også spesielt og veldig tankevekkende egentlig, er at vi så aldri filmer som var lavet av kvinner. Så jeg følte meg som et modeløst barn, omgitt av en masse fantastiske fedre. Men, og det har preget meg. Men det er veldig rart å tenke på. Du kan tenke deg, jeg ble oppdratt, men det var ikke noen mødre der. Siste år så vi en film av Agnes Varda. Cleo fra 57. Men det var liksom i hele, og det var jo tross alt lavet filmer av kvinner da. Så Leni Riefenstahls Trumfende Svillen, den så vi vel på et tidspunkt. Men, og det er en fantastisk film i sitt slag. Men det har nok vært veldig spesielt. Og det er noe jeg misunner på en måte de som vokser opp som regissører nå, da.
kan godt hende at filmen min hadde vært litt annerledes, og at, jeg hadde, at det var noe jeg ville ha strevd litt mindre med hvis jeg hadde hatt kvinnelige forbilder også. Så resultatet at jeg aldri har hatt noe sånn, noen finner et forbilde som de liksom siterer, og, men det har jeg aldri, aldri, det er ikke noen regissør som, det er regissører som har gjort veldig inntrykk da, men det er ikke noen som jeg ser som forbilde. Så jeg vurderer kortfilm litt sånn som, hvis du er en forfatter som skriver romaner, så skriver du også noveller kanskje. Så jeg ser på kortfilmen som en helt egen uttrykksform. Og selvfølgelig også som et plattform for unge mennesker før de begynner å lave spillefilm, at de kan lave fiktive kortfilmer, er veldig bra da. Men jeg ser, det er klart at kortfilmen har noe av novellens egenskaper. At det er en kortere historie som er poengtert, ikke sant? Gjerne. Så jeg synes kortfilmen er veldig viktig da. Det er ingen som vil si at Kjell Askildsen har skrivet bare noveller. Det er jo helt ingen som vil, alle vil si at det er veldig vanskelig å skrive en novelle som en roman. Jeg må si, det er to ting av det som skjer nå, når vi får lettere utstyr og billigere måte å lave film på, når vi bruker digitale kameraer. Noe misunner jeg de veldig der, fordi at for oss så var det så utrolig dyrt og ansvarlig å lave film, så jeg føler at det ofte har hemmet meg da. Der står det jo mye friere nå. Faren er jo bare det at det blir bildet bare du trykker på en knapp. Det er jo faren. Så, sånn at jeg skulle gjerne ha skrevet mer, gjort mer av det. Brukt kamera mer som en pen. Det var altså, vi er liksom, jeg husker jeg tenkte at snart så etablerer, så monterer produsentene kroner og øre i stedet for filmmeter på kamera. For det var så dyrt å lave film, ikke sant? Og det tror jeg har vært veldig sånn, holdt oss. Man skal være skamløs. Jeg vet ikke, det skulle vært mer skamløs, synes jeg. Men jeg husker når jeg lavde Alvar som har leken, som jeg lavde i Sverige. Da husker jeg Bergman sa det at, ja, du har jo hittet en ton, sa han. Det var jeg litt stolt av. Han sa, det tok tid for han å hitte en ton. Så jeg var litt... Nei, så jeg tror at det finnes en tone i filmene mine som er gjenkjennelig, da. Så hvis vi skal snakke om kortfilmene, så blir det litt sånn som jeg husker dem, da. Det er veldig påkjenning å se gamle filmer. Nytter ikke å friske opp gamle kjærlighetsforhold, vet du. Veldig sjelden, i hvert fall. Vokse opp, ja. Ja, det var jo den første... filmen jeg lavet, egentlig. Jeg ser på det som den første filmen min. Men altså, den er litt dårlig. Den er litt ubehjelpelig, sånn det her og der, men den står jeg for. Egentlig så tror jeg det er en metaforisk omskrivning av et skilsmissebarns traume, på en måte. Kanskje. Samtidig som det er en film om, det er en film om overlevelse, ikke sant? Under svarte daun. Jeg søkte først støtte til en dokumentarfilm som het Forførelsens kunst, en film om ritualer. Og den skulle bli ganske dyr, for den skulle liksom handle om ritualene fra hvordan nynazistene, de gamle nazistene, brukte ritualer, hvordan nazismen bruker ritualer, og hvordan ritualer kan være veldig begrensende og farlige. Og noen kan være trygge, det skulle være en film om ritualer. Så fikk jeg ikke penger til det, og så slo det meg plutselig når det skulle bli 17. mai, at det er også en rituell feiring. Så jeg ville lave en litt ironisk film om 17. mai-feiringen i Norge, som jo min generasjon opplevde veldig at foreldregenerasjonen feiret krigen veldig mye. Når jeg kom til Frankrike, så trodde jeg at det var Norge som hadde vunnet krigen, ja. På den tiden så gikk, og det skjer jo nå også, så går kortfilmer som forfilm. Og jeg var jo veldig heldig, den gikk foran Satyricon til Fellini, så den gikk lenge. Og det var noen som var oppe og klippet i kopien litt. Tok ut to bilder. Men i hvert fall så står orkestret, det er gardemusikken som står der, en del av gardemusikken. Og så under den talen så besvimer han som bærer stortomma, og dette er over en grav. Og da fikk jeg tak i Erling Thurman Andersen som fotograferte, og bare dreide han rundt sånn. Så han filmet det, så det hadde vi med da. Litt respektløst.
Og det ble klippet vekk, blant annet. Så var det et annet bilde også. Jo, det er kanskje han lille guttungen som pirker seg i øret med flagget. Jeg lurer på om det var det. Ansikter. Den kom til ved at under filmingen av Sult, som jeg var skriptgirl på, så dukket en venn av Henning Carlsen opp som het Paul Borum. Og han var da for første gang i Munch-museet, og det gjorde veldig inntrykk på han. Og han kom etterpå til meg og sa, hør her, jeg har skrevet et dikt ut fra, inspirert av Munchs malerier, og det kunne bli en kortfilm. Og det er da en film om ansiktene i Munchs malerier, ikke portrettene nødvendigvis da, med et modernistisk dikt på lydsiden, som jeg da til overmål fikk Klas Gill til å lese. Og jeg fikk Jan Garbarek til å lave musikk og spille musikk, og det tror jeg første gangen han jobbet med film da. Den murer rundt fengselet, den skjønner du, fikk jeg, jeg var medlem av KROM, Norsk Forening for Kriminalreform. Så ville jeg lave en film om fengselsvesenet for de pengene, så gjorde vi det. En sort-hvit film. Ja, altså, det ble en trilogi da. Av fengselsfilmen, filmen om herbergister og uteliggere, og om gamle. En slags trilogi om, du kan si, om utstøtte da, i samfunnet. Så laget jeg Mine søsken god dag, som handler om bildene til Arne Bendik Schur, som laget jo utrolig spennende bilder på den tiden, og stadig laver fine bilder. Han er grafiker, og den filmen lavet vi da, til dels på Vestland. Altså, brukte hans bilder da. Jeg hadde lyst til å lave en film om faren min, for han var veldig spesiell da. Og så kan du si det drøyde kanskje et år for lenge før jeg fikk lavet den. Men, og det jeg har bygget filmen på da, det er at han var helt besatt av fjellet altså. Han var veldig opptatt av fjell. Han malte jo også, begynte å skrive, så begynte han å male som ganske gammel. Hatt utstillinger og alt mulig. Og han var veldig opptatt av fjellet, så jeg ville liksom kombinere, så jeg kalte filmen Fjellet og tok han med på en reise opp på en fjelltopp da. Og det er en liten beskjeden film om en snurrig far. Filmen Solvorn. Solvorn er jo et sted, det er jo ikke noe som betyr noe, det er et sted i Sognefjorden. Den kom til ved at jeg hørte og visste at min bestemor hadde tatt noen få fotografier, men jeg hadde også hørt i familien at det fantes glassplatenegativ som hun hadde tatt et eller annet sted. Så rotet jeg frem med min gamle tante, og vi fant da i kjelleren eller på loftet, var det vel en kasse med en glassplatenegativ som min farmor hadde lavet. Og det var ingen i familien som hadde sagt til meg at hun fotograferte på den måten. Og det var 200 glassplatenegativ, så lavde jeg opp disse som kontaktkopier. Da 12-16, ikke sant? Ganske store. Og så jeg at her er det en film, altså. Og så ble jeg veldig imponert, fordi at hun tok bilder som folk ikke tok på nett. Dette er bilder som er tatt mellom 1908 og 1915. Og på den tiden så tok ikke folk bilder av arbeidsfolk og sånn, det gjorde hun. Hun var en stor fotograf, og jeg visste det ikke, og hvis jeg hadde visst det, for det er hun jeg har navnet mitt etter, så hadde det vært en veldig hjelp når jeg tvilte og skulle på filmskole og alt sånt, det skulle jeg gjerne visst. Men det var veldig morsomt da, å stå og lave opp disse her kontaktkopiene da, og liksom brette ut avispapirer som liksom var fra før Første verdenskrig, ikke sant, og så finne frem bildene, og det var veldig, en del av de var ganske herpa da.
Men flere av de er store bilder. Så lavde vi en oppforståelse av dette her, og en utstilling. Den filmen ble jo da vist i Berlin, på filmfestivalen i Berlin, og da følte jeg virkelig at englene svevet over Berlin. Altså, at det var veldig spesielt altså, å finne noen bilder som familien ikke engang visste om, og så sitte i den store kinoen, i festivalkinoen i Berlin, det var plass til 2000 eller noe sånt, og så se bestemors bilder på lærretet. Det synes jeg var gøy. Å se en båt med seil, den filmen kom til ved en tilfeldighet. Nemlig jeg var på sankthansfeiring hos venner som bodde i Sørkedalen. Og der var en som heter Yrjan Svarva, som var på det tidspunkt dramaturg på Trøndelag Teater. Og han kom bort til meg og han sa, var ikke din familie, hadde ikke dere hytte oppe ved Furusjøen? Jo, så storfamilien hadde det. Ja, min familie hadde også hytte ved Furusjøen. Og så sa han, husker du den båten på Furusjøen? Ja, sa jeg, husker båten. Vet du hva, sa han, jeg snakket med en av de gamle gutta der oppe, og de fortalte at den båten, den var brent. Og da synes jeg det var sånn fin historie, fordi at den har et klasseperspektiv, ikke sant? Der er de velstående, og han er en fattig bygdemann som har en liten bu, fiskebu i, ved sjøen. Og det er liksom, båten er liksom det fineste han visste som barn, og nå er det bruk og kast, og den blir kastet. Så det er liksom hans drøm som brenner, da. Så jeg synes jeg også var sånn bilde på alderdommen, da. Du kan ikke fryse tiden, du kan ikke bevare ting evig. Så det ble liksom, når han står der og ser på at båten brenner, så er det jo nesten som en kiste som brenner, og du får et sånn død. Jeg synes det hadde en veldig mangefasettert historie, da. Som ikke var sånn entydig klassebestemt, eller entydig liksom på den eller den måten. At det var mangetydig, synes jeg var fint. Jeg synes selv at jeg har gått et skritt videre. Den er bygget på, det er en av de mange spillefilmer som ikke får støtte. En av de skrev jeg sammen med en italiensk screenwriter som heter Tonino Guerra. Og filmen bygger egentlig på åpningssekvensen i den filmen. Den er forandret den litt i og med at det ikke er dialog og sånn. Den var temmelig annerledes, men den tar utgangspunkt i den åpningssekvensen. Men det var jo åpningen til et lengre lærret å bleke, så at jeg har skrevet, den er forandret, da kan du si, til en kortfilm. Så grunnen til at jeg har lavet film såpass mye og kontinuerlig, er at jeg hele tiden har slått noe i bordet, ikke sant? Et manuskript, og så kan man diskutere om man alltid skal skrive manuskriptene selv og sånn. Eller sammen med noen sånn. Men i hvert fall at jeg hele tiden har stått på, da. Og det er vel avhengig av hvor stor grad jeg makter å stå på fortsatt, som vil. Altså, jeg blir veldig trøtt av å sitte og jobbe med prosjekter som jeg kanskje vet blir film. Det har jeg dårligere tid til. Det kan lett, når det gjelder spillefilm, kan det lett gå et par år, og så blir det ikke noe. Jeg har to sånne prosjekter bak meg, ikke sant, i løpet av de siste 10 årene. Og da kaster på en måte tiden ut av vinduet. Og da er jo kortfilmene mer behagelige, for at etter et par-tre måneder så er det klart om det blir noe eller ikke. Så har du ikke kastet bort mer tid, da. Og så blir det noe innimellom, ikke sant? Så jeg er veldig glad for de kortfilmene jeg har fått lave, og ikke minst den siste som det er fantastisk at jeg fikk støtte til, synes jeg. Så, sånn at, jeg vet ikke så mye om fremtiden. Det er noe, altså, jeg har hørt at Picasso, han sa at ja, har jeg ikke mer blått, ja, da får jeg ta noe rødt, da. Og sånn tenker jeg også, ja, kan jeg ikke gjøre det, så kan jeg gjøre det. Det er mange måter å uttrykke seg på. Husk på at jeg blir pensjonist om noen år. Og da får jeg jo inn for første gang i mitt liv en fast sum på konto hver måned. Det har jeg aldri opplevd før. Så da er jo jeg en blomstringsperiode, antagelig jeg da, i film. Når jeg slipper de der økonomiske bekymringene. Så det ser jeg veldig frem til, altså. Så meg blir ikke kvitt.